Ja, her har vi da denne gamle og tverdige Fana prestegård, som en del mennesker kjenner til, ikke alle. Dessverre så er han ikke bebodd eller for tiden. Han har jo vært bebodd ut av det verse, men når jeg var gutt og gikk for presten og senere skulle gifte meg og det, så var det prestekontor her inne. Da var det noe blant annet Hovda, som var sogneprest, så vi var inne til her og stod med huen i hånden og skulle forberede oss på konfirmasjon og bryllup og sånne ting. En aktverdig, fin, gammel bygning, dette her. Stæren sitter så flott på taket i dag og sang, og det var det som inspirerte meg egentlig til å lage en liten film snutt om denne flotte prestegården. Nå skal det jo være et arrangement i kirken nå i helgen. Jeg får ikke sjanse å være der, men jeg forstår det sånn at det skal også være omvisning i denne flotte gamle presteboligen som ligger her oppe i krysset Hamreveien, Fanafjellsveien. Og det er jo, vil jeg si, litt dumt at ikke han er bebodd. Presten burde jo ha bodd her, spør du meg. Men nå ser jeg jo at det blir både slått og stelt og tatt vare på. Men det er en fin bygning. Jeg husker ikke nøyaktig historien på han, men han er ikke bygget her. Det er et hus jeg kjøpt på, auksjon holdt jeg på å si, og fraktet hertil. Og bygget opp her. Det er så vidt jeg husker i grove trekk. Jeg har i grunnen ikke heftet meg så veldig mye med denne her prestegården, men kanskje det er dumt. For det er en veldig, veldig fin bygning. Og hør på svarttrosten der oppe. Fantastisk, sant? Og så har vi da disse fine dagliljene her. Og de ser jo, de er ikke her hver dag og steller, for da må de ta av alle de visne blomstene, for den gule blomsten blomstrer i en dag, og så blir han visen. Men det er en flott bygning med litt utsmykninger her og der. Til og med på vinduene så er det sånne her spesielle på vinkler her. Det er nok ikke de originale vinduene, men bygningen er flott. En fin, gammel, fin gård. Prestegården, det var jo to gårder her i Fana, og det var Sten Hovedgård, og så var det Fana Prestegård. De eide svære områder, begge to. Her har bodd ulike prester opp igjennom i tidene her, og de har gjort mye godt, mange av dem. Og vi burde jo gjerne gått litt mer inn i historien, og det skal jeg ta og gjøre en annen dag. Jeg har ganske mye materiale om det, og en del kan jeg, og en del husker jeg, men nå er jeg litt redd for at jeg sier ting som blir feil. Så jeg må ta og så oppdatere meg litt på de opplysningene jeg har, og at ikke det som jeg kan blir litt feil. Men vi som er noen år her i bygden, vi har jo hatt et forhold til prestegården igjennom alle år. Hvis du går da ned til sjøen, jeg eier jo helt ned til sjøen, denne her gjorde i hvert fall, og gjør vel sikkert enda. Nå er det vel Sten videregående skole som har tatt seg av det meste av driften av gården. Men det var jo drengestue der borte når vi var gutter, det røde. Og det var jo slottet holdt i hevd og skikkelig drevet som storgård, dette her i mange år. Men derfor heter det Stenaholmen, og så heter det Fanaholmen. Fanaholmen, det er den som ligger rett ut for Fanahammeren, og det hører her til prestegård. Så Fana prestegård, de hadde da grense ifra Krytjahaugene sin, skal vi si, sør-vestlige side. Og der går en liten bekk nede, hva gjorde der omtrent, der går det skillet der da, sant? Sånn at på sørvestsiden der, nei ikke sør, det blir vel mer enn nordvest, hvis jeg nå tenker litt etter, så går altså Sten sin grense, eller eiendom,
på nordvestsiden av bekken, og Fana prestegård sin eiendom går da på sørøstsiden ut av bekken. Det var liksom et skille, og det går helt ned da til Fanahammeren, til sjøen der. Og så har jo disse prestene da opp igjennom tidene kranglet om rettigheter, hva Sten hadde og hva Fana hadde her. Blant annet med garnsettinger for hvor de skulle landfeste, og hvem som hadde da rett på lott og så videre. Mange historier der som vi kan ta tak i. Men prestegården er en veldig flott bygning. Veldig flott bygning, så burde vært blitt bebodd av presten i bygden, det synes jeg. Han hører hjemme i presteboligen. Sånn var det på landsbygden før. Og det var mange som hadde tunge skritt for å gå til presten da, hvis vi går noen 100 år tilbake og enda mer. Kirken var en mektig affære, så du, og presten hadde stor makt. I dag er vi litt grann mer på hilsingen med presten, uten at vi går ut av veien og tar hatten av og bukker dypt når han kommer. Og heldigvis for det, vi har fått et bedre samfunn med sånne ting, men det var nå den gangen presten var godt utdannet og folket ikke. Så de hadde stor respekt, og det var mange æren, vet du, man skulle til presten med. Det var jo begravelser og dåp og bryllup og andre ting som kunne være tungt å bære på, så man måtte gå gjerne til presten for å få en tilgivelse eller en god forklaring på ting. Men sånn er det. Det var bare det jeg ville si. Men altså, nå i helgen, gå inn på Fannafolket. Der ligger der en liten opplysning om hva som skal foregå i kirken nå i helgen. Og jeg tror også der er en omvisning her i prestegården. Det er jo han Eringens blant annet, var nå en av de som var med her, og de laget jo også mye henne i kulturparken der med dammer og veier og frokostlunder. Og tenk på, de gikk her på 1700-tallet og spaserte og hadde en helt annen rekreasjon og ro enn i dag. Jeg forsøker å filme litt her, og bilene suser forbi både frem og tilbake. Det var slutt, eller det var ikke det den gang, da var det. Da var det hest og kjerre og ryttere som gjaldt. Men de gikk da over her og hadde det veldig fint. En annen ting vi har her på Fana prestegård, det er jo denne alléen. Den er jo nydelig fin. Det er jo da lønnetrær som står her. Nydelig fin. Så den må vi jo komme tilbake til, hvem som har plantet. For det kan jeg. Men jeg husker det ikke. Du vet, når alderen tar deg, så forsvinner husken. Men jeg har lest det mange ganger, men nå står akkurat det navnet litt stille i hodet mitt. Men det er jo en fin vei. Og dette som vi går på her nå, det er jo da gjerne det som var den opprinnelige veien før. Denne her Fanafjellsveien, som den heter herifra. Eller Fanaveien, som vi kan kalle den litt lenger nede. Den kom ikke før i slutten av 40-tallet. Mens dette var den opprinnelige veien den gang. Når vi står her, så ser vi jo da rett til Fana kirke. Og der har han jo nå stått i gode 1000 år. Og så går vi da videre, så kommer vi ned på denne steinbroen her nede. Men tenk dere nå, de gikk her og tøflet i treskoene her, og pratet og knøtte skautet stramt rundt hodet for å diskutere litt sladder i bygden. Dessverre så er disse fine benkene som vi hadde, her står bare en liten pål igjen ut av den ene benken her. Men jeg har snakket med presten om saken, og han skal forsøke å gjøre noe med det. Så det hadde vært greit at vi fikk opp et par benker her som folk kunne sitte på. Det går en del folk og rusler og tusler her, blant annet eldre mennesker. Her er en benk, den er noenlunde, men det er sånn at man lurer på om det er trygt å sette seg ned på. Men han står nå der. Og når vi snakker om det, så jeg sa til dere, her var hest og vogn som ble brukt her til. Og da leiet de hestene ned her. Ned nå, ikke, var sikkert ikke samme skråningen, men ned på her.
inntil Fanaelven. Her var da en plass som de tjoret hestene ned til elven så de kunne drikke. Og så hektet de på seg kirkeklærene, vet du. Men hest og vogn sto her da til dess ærene i kirken var gjort. Broen her, den er jo da fra slutten av 1700-tallet. Vi kan jo da gjerne gå inn på siden her og se. Uten at jeg tryner den her, så ser vi jo litt ut av selve konstruksjonen av broen innover. Den var bygget i 1780-årene, så vidt jeg husker. Og det var to sånne broer som dette her, blant annet også den som da var henne på Hamre bro. De to broene var bygget da, sånn at disse som kom fra Vassfar og Vassend inn på Indre Hamre og innover der, de skulle kunne komme til kirke. For de gikk nemlig ifra Indre Hamre og inn til selve det som vi kaller for Hamre bro i dag. Og så gikk de da på sørsiden ut av Klokkavannet, så kom de gjennom da prestegården der, og så ned her. Og så over denne gamle, aktverdige broen. Og da må vi tenke oss før alle disse bilene og alt dette greiene vi har i dag. Fanaelven rente ned her da, og bøndene hadde flere æren her. Nede i fossen der sto det jo da også kvernhus. Sant? Der var bøndene kunne male kornet sitt. Der var også en sag, et lite sagbruk, så bøndene kunne sage opp litt tømmer. Og der sto to der nede i fossen, og så sto det et litt lenger opp i fossen her, akkurat på nedsiden fra bedehuset der borte. Men her ligger altså Fana kirke, som det var lagt her i gode 1000 år, som sagt. Da så ikke kirken ut akkurat sånn som dette. Og det var heller ikke denne trafikken som vi har snakket om. Men i hvert fall, her var kirken, og det var samlingssted, sant? Og der var da også et lite lasarett der på andre siden av kirken. Litt opp for skolen på denne siden, eller på den siden der som skolen ligger. Opp på kanten der som du kommer inn porten til kirken, der lå et lasarett, så da sannsynligvis hadde noe med vandringen til kirken. Det var jo en sånn pilgrimskirke. Og i tillegg så hadde vi jo da dette med disse spedalske som kom til kirken i den forbindelse med at det korset som ble da fanget opp på ja, det var en bil til. Det korset som fiskerne klarte å fiske opp utenfor Korsneset, det var jo to fiskere. Han ene var i hvert fall blind. Og de rodde ut fra Milde. Dette kan vel de fleste i denne her historien. Og så fikk de noe tungt på kroken, så de klarte omsider å få opp i båten. Og det viste seg da å være et sølvkors. Og det sølvkorset, det forsøkte de da å få i land på Milde, for det var der de kom fra. Men når de skulle løfte det ut av båten, da var det så tungt at de klarte ikke å rikke det. Men han som var blind og tok på det, i den forbindelse, han fikk faktisk synet tilbake, han. Så dermed så begynte de å forstå at det var noe med dette korset, og så tenkte de kanskje vi skal frakte det helt inn i Fanafjorden. Og så få det opp til kirken, og det er gjerne der det skal høre hjemme. Og det gjorde de, rodde helt inn til Fanahammeren. Og fikk korset da greit ut av båten, da veiet det nesten ingenting. Og klarte å gå gamle kirkeveien inn fra Fanahammeren og opp det såkalte Kleiven. Og over da Høgsete, som i dag heter Høgseteveien. Og så fikk de det opp til Fana kirke her. Og det gikk jo ganske kort tid før de skjønte at dette korset her, det har noe spesielt over seg. Så her ble da en stor folkevandring av folk. Så lå igjen både gaver og mye annet, bare de fikk ta på korset. Og da sier jo sagnet videre at de som da ble
Og hadde tatt og vandret opp her. De gikk jo videre mot Bergen igjen og den veien, og det er jo da innover Fanaveien der. Og de da kom hen på Krykkjahaugen. Det heter jo da Krykkjahaugen, ikke av andre grunner enn at ca. 8 vognlass, hestevognlass med krykker og stokker lå igjen der borte, som ble fraktet vekk etterpå. For når de var kommet der til, så var de helbredet. Og i den forbindelse dukket sannsynlig også lasarettet opp, for det var mange syke folk som ble helbredet og tatt vare på og fikk hjelp i det lasarettet som sto da bak kirken der på nordvestsiden av kirken der. Frem på kanten. Og du vet, kongen, det, vi var vel under danske kongen den gangen der, og han sendte vel bud etter både kors og gaver og fikk det ut av kirken og vekk, så korset det forsvant til slutt. Siden har ikke hverken jeg eller andre hørt noen historier om korset. Men dette er i hvert fall i grove trekk det som særpreger da denne her fantastiske kirken. Han har jo brent ned et par ganger og bygget opp igjen. Og han har ikke alltid fremstått som en sånn kirke som vi ser i dag. Det var en mye mindre kirke tidligere, en lavere bygg. Men det har altså stått kirke her siden 1153, er det det, hvis jeg husker rett. Så det er jo interessant historie. Og hele området her er jo interessant. Må også tenke på at det var kolossalt masse vikinger her i den tiden der. Blant annet har vi Reshaugen rett nede i kulturparken her. Og vi har flere vikingegraver her oppe. Og det var jo da omtrent i samme tidsrommet som kirken var bygget. De var kanskje 100 år før eller noe i den gaten, men altså tidlig. Så kirken her er gammel, og den er omtrent akkurat like gammel som Lysekloster oppe på Lysekloster i Os kommune. Det klosteret var bygget også ut av munker fra England som kom, og det var igjen danske kongen som regjerte der. Han fant ut det at jeg skal bygge meg et slott i Danmark, men vi har ikke stein. Så han sendte jo skip oppover her og fikk revet ned hele Lysekloster, dessverre. Tenk på den attraksjonen det hadde vært å ha det stående i dag. Og all stein og det som vi hadde, det forsvant ned til Danmark. Han grov til seg, han danske kongen, ser du. Men vi har i hvert fall en fantastisk kirke. Og den er altså ikke den, men selve Fana kirke som har stått her da i gode 1100, eller bygget for, eller cirka 1000 år er det vel nå etter hvert. Nærmer seg 1000 år i hvert fall, han har stått her. Men altså ikke den kirken, men på samme plassen har det stått kirken. Fantastisk. Det har vært litt av en tid. Det var bare litt historikk. Ja, dette var bare en liten snutt som gikk helt fullstendig på sparket. Det var ingenting som var planlagt med dette nå i dag. Men jeg tenkte det kunne være greit kanskje å legge det inn nå litt før denne hendelsen som skal være i kirken nå i helgen. Så får vi jo da håpe at det går greit. Det er veldig fint, så det blåser vel inn i mikrofonen. Men denne alléen er fantastisk fin. Men jeg skal lage en ny når jeg får rotet opp igjen alle navn og årstall og alt, så jeg ikke husket i hobby da. Men her borte ligger da også vikinggraver inn på jorden her. Vi har en fantastisk fin bygd her på Fana, så det er at vi må være stolt av det og ta godt vare på. Her har vi da dette spesielle treet her, som er helt hult inni. Så nå like før det dette ned. Det er da et asketre. De er svære, de askene. Fantastisk tre. Se her. Ja. Sånn var det, folkens. Vi får nyte dagene og ta vare på hverandre. Ha det godt.